Velkommen til Tabu med Abu. Jeg den første pakistaneren med eget talkshow i Norge. Sjekk ut dette. Rashid? Kya hua, beta? Kuch nahi. Kya toda? Glass tod diya? Nahi. Plate tod di? Nahi. TV to nahi tod diya? Nahi ji. Bada awaaz tod diya kya? Hain? Bada awaaz tod diya? Main to teri aisi ki taisi harami ullu ka patta. I dag skal vi finne ut om én. Om alle innvandrere slår barna sine? Ja, det gjør de. To, når det går under kategorien barnemishandling? Aldri. Helt ærlig, synes du selv at du er morsom? Ja. Alle innvandrerbarn blir slått, men er det greit å slå dem? Det skal vi finne ut av. Han slår barn selv om han ikke har noen. Ta vel imot ydmyke og forslåtte Leo Eikic. Tusen takk. Ha det bra. Yes, er du klar? Jeg er klar. Yes. Utlendinger lever for å, altså utlendinger for meg lever for barna sine. De jobber hardt så at barna skal ha det bra. Hvorfor slår de dem? De slår dem for at de selv skal kunne leve av barna sine en dag. Sånn at barna skal bli best mulige arbeidere, flyttige og komme hjem igjen med pengene. Ja. Derfor lønner det seg ofte å ha mest mulig barn og satse på de smarteste. Mm. La oss si du har en bror og han har litt høyere pane enn deg, ser litt mer intelligent ut. Da sender du han på skole, og så sender du deg ut på å jobbe med hester og kuer fordi du er sterk, liksom. Og så forskjellsbehandler du med tanke på at de skal få inn penger en dag, man. Og da må du av og til slå dem, vet du. Kommer du til å slå dine egne barn? Jeg kommer ikke til å ha barn, så lenge jeg bor i Norge. For her har ikke du lov å slå barn. Her må du spytte time-out på dem, og putte de i skammekroken og koble av wifi-en. Ta vekk smartphone. Ja, faen da. Ta på de sånne handsker som iPaden ikke funker når de tar på iPaden. Nei. Sånn fast som jeg begynner. Ja, ja. Sånne handsker som ikke, nei. Veldig farlig å bare ha et barn med blåmerke i Norge og sende den på barnehage. Da tror folk automatisk at du slår dem hvis du er utlending. Ja. Hvis du er norsk, så er det helt vanlig at du var på Frogner stadion og stod på iskøyter, og ungen falt. For det er det norske unge på to år. Det er ja, sånn så de får blåmerke. Hvis en liten kid på 6 år har blåveis på øyet, så er det sånn ishockey, liksom. Ishockey, men hvis det er en utlandsk en, og faren har skjegg. Barnevernet. Barnevernet. Knytenevnet. Han slår sikkert moren også. Ja, mest sannsynlig. Hvor er det best å slå? Plexus, man. På? Solar plexus, eller hva det heter. Ah, er ikke det? Ikke det mellom her, et eller annet. Det er som ribbeina? Der de mister luften, man, men de får ingen blåmerker. De punkterer, man. Og det er sykt vondt. Ja. Tror de lærer fort. Men du trenger ikke nødvendigvis å slå. Det går an å... Ok, la oss si du er en afrikansk liten gutt med store lepper. Da kan du få en på leppene, sant? Eller, fordi leppene? Ja, du tar ikke de på håret, for de er ganske vant til å få rastafletter og sånn. De er ikke så hårsår som asiatere, for eksempel. Yeah. De tar og drar i håret. De er sånn vant til å la håret henge og være stritt. Men afrikanere er liksom, jeg vet det. Ja. Men hvordan, for eksempel, hvordan... Ja, du kan ta håret på chipperne. Ja, du kan dra de i håret. Bak her, her. Kan dra... Ja, sånn, gi meg hånden din. Det var sånn... De gjorde sånn med meg når jeg var liten. Og så slo de fingrene ned, så er dine fingre kommet til å få alltid til å bli små. Oh, ja. Hver gang jeg gjorde noe, så slo de ned sånn. Ja, kjipt, som en hammer da, ned, og de sa store hender, det betyr at du har stor hend. Og du kommer til å få alltid ha små hender og aldri få damer. Og da sluttet jeg å gjøre dumme ting. Ja. Men hvorfor driver du og noterer? Hva skjer? Jeg skal bli far i mars. Gratulerer. Tusen takk. Og jeg trenger litt hjelp, fordi jeg vet liksom ikke hvordan jeg skal disiplinere kidden min. Men det kommer an på om kidden er jente eller gutt. Jeg vet ikke, pakistanere, vi ser ikke på ultralyd av haram, så vi venter til det kommer ut. Ja, surprise, motherfucker. Ja, du må jo liksom... kanskje det å slå dem tidlig, disiplinere dem tidlig. Hvor tidlig? Sånn at de har det veldig tidlig før de kan huske. Ah, de gjør noen små feil, så gir du dem en liten klapp. Og med en gang de begynner å huske ting og sånn, da slutter du. Men da håper du på at det du har gjort er liksom forebyggende arbeid. Ja. At de bare er naturlig redde for deg og sånn.
fra de kan huske deg. Mm. Bank dem før de husker shit. Ja, for du vil ha respekt fra barna dine. Ja. Du vil ha respekt. Selvfølgelig. Sant? Og respekt, det betyr egentlig å se hverandre i øynene. Å være på samme nivå. Mm. Det er ikke det du vil ha. Du vil ha en soldat, en slav, en som ser opp til deg, en som forguder deg. Du vil ikke ha respekt, du vil ha... Bare rett til? Ja, du vil ha rett selv, men redd barna, altså. Redd barna. Du vil ha redd barna. Ja, absolutt. Men deg selv da, hvordan ble du straffet når du var barn? Eller foreldrene dine, hvordan banket de deg opp? Mm, min far lærte meg om at ting går utover mer enn bare meg selv. Mm. Det hjelper ikke å bare straffe meg. Ja. For jeg, kanskje jeg har en annen smerteterskel, jeg tåler det. Ok. Så, ok, sant. Han begynte å straffe min mor foran meg. Hva mener du? Jeg vet ikke, han kledde av min mamma og tok hun med på soverommet. Og det kom masse lyder ut, så jeg ga meg tidlig med å gjøre ting. For da visste jeg at mamma fikk pes. Men det er på grunn av at pappa jobbet, mamma var hjemme. Og hvis han kom hjem og jeg gjorde noe gale, så var det hei, det er din jobb å oppdra han. Kom på rommet, jeg skal fikse det her. Jeg ble slått til. Når jeg ble slått til, så var det alltid knyttende mot ryggen for en av merkegrunn. Faren min gang, han tok meg, fordi jeg løp rundt. Jeg kødde ikke, jeg løp. Jeg løp rundt i huset, og så bare stoppet han meg. Fire familier på besøk. Stoppet meg, tok hånda mi, la meg ned. Tre ganger i ryggen. Men slo han der, det var ryggfett? Ryggfett, eller rett i ryggraden? Mm. Det er liksom, men det er, liksom, det er det eneste jeg husker. Og det var liksom ok for meg når jeg tenker over det, fordi etter det så løp jeg ikke rundt. Og... Mm. Husker du noen andre ting om pappa? Julaften eller gode minner? Så når du hører nordmenn syte om karbohydrater og bomringen og sånt. Skulle du ikke ønske at de liksom fikk bank når du var yngre? Så de holdt kjeft om den bomringen? Noen. Egentlig alle, men noen skulle hatt mer bank. Fordi at, ikke bare det du sier, det blir også naiv, føler jeg. Mm. De har et sånn uredd blikk mot verden. Og det er jo ikke bra, liksom. Absolutt ikke. Det er jo ikke bra. Til og med en løve er redd for en elefant, hvis du skjønner hva jeg mener. Og hvis din mor har tidlig banket deg, og har lært deg at hun med sine egne hender kan drepe deg, da er du mer skeptisk til han boleren på hjørnet som selger dop. For da vet du hva han kan gjøre, liksom. Mm. Men har ikke din mor banket deg og gitt deg grunnmuren? Har ikke hun lagd basisen, fundamentet? Har ikke hun lagd sausen? Nei. Så ikke det, noe, det blir ikke noe biff av deg, mann. Nei, det gjør ikke det, altså. Men takk. Mm. Tusen takk. Takk for at du kom. Det var... Jeg lærte veldig mye. Ja, kult å komme, også. Kult å komme. Ja.